Jeg vet ikke, jeg husker ikke helt, jeg er litt... Vi hadde en sånn litt ekstra, litt eldre. Nei, nei! Plukk opp fra midten! Snakk! 13. Andre og tre og Nesodden 2. Andre, det omvendt skår, men... 4-3 til Nesodden, men greit. Dommer! Klokka! Dommer! Klokka! Klokka! Men hvis det på skjema, så det sikkert greit. Ja, det riktig. Ja. Yes! Go, run!
Ja, Mi! Vi har blitt en stakke bare! Det er Daniel. Kom her. Her, Daniel. Snakk i Lisbeth! Hold på! Lisbeth! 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 Boks ut der. Swing! Hva står det? Yes! Bare spørre seg. Good. I just want to get it. What? Yeah. Get a rebound. Go! Talk! Who's there? Go! We need runners! Hågen, bare løp opp! Du trenger deg å løpe! Move! Move! Come on, take it through! Move, move, move the ball, move the ball! Nine! Yes! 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 Ja, nei... Det 28. Boys, hey, cover the shots! No open shots! Come on! Skal vi se, vi skal få inn... Ja. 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 Den siste scoren ble den... Ja, ok. Det er hos oss. Kom igjen! Må vi bevege oss, svingballen!